Ja, da skal vi se på hvordan vi kan lage en automatisk strømstyring for disse lysdiodene her. Til nå så har vi brukt altså motstand for å regulere strømmen i lysdiodene, og det er den enkleste måten. Vi utnytter da spenningsfallet over motstand for å begrense strømmen. I dette tilfellet her så har vi 14 volt minus 3 volt på de to, da ender vi på 8. Så vi får altså 8 volt igjen som fordeler seg over motstandet. Og når den på 8 ohm, så vil det gå 1 ampere. Ved å sette inn flere lysdioder, så hvis vi er tilfellet med 14 volt, så kan vi sette inn maks 3 lysdioder. Da får vi 3, 6, 9, 12. Og da blir det 2 volt over motstand. Vi kan altså ikke sette inn en lysdiode til. Det er jo ikke nok spenning til. Så nå med de her så blir det igjen 2 volt over motstand, og da må det være på 2 ohm for at det skal gå en ampere. Test ut det. Ja, der går det 0,9 da, i nærheten av en ampere. Det med å så bruke en sånn motstand, det er greit så lenge man har helt perfekt jevn strøm, spenning inn. Ofte så har man ikke det, og også små forskjeller i spenning, forward voltage på lysdiodene vil gjøre at ting ikke blir sånn beregnet. Man har heller ingen justeringsmuligheter, og heller ingen mulighet for å skru de av og på en enkel måte. Sånn. Så vi skal inn med noen mer komponenter og lage en aktiv strømstyring. Da sletter vi den bryteren her. Vi kan beholde den strømmålen her. Det vi trenger for å så sjekke hvor mye strømmene går i en krets, det er en motstand. Den kan være veldig lav motstand, den kan være 0,1 ohm for eksempel. 0,1. Hvis det da går 1 ampere nedover lysdioden her, hvis det går 1 ampere i motstand på 0,1 ohm, så vil vi få 0,1 volt over motstand. Da kan vi bare lage et system som måler spenningen her, og regulerer da strømmen ved å bruke en MOSFET. Jeg setter inn en MOSFET, vi kunne også brukt en annen transistor hvis vi skal det. Sånn, nå er det altså MOSFETen som skal åpne akkurat passe mye til at det går 1 ampere. Og for å måle at det går 1 ampere, så ser vi at vi får 0,1 volt over den motstanden her. Bytter vi motstand til, vi kan også bruke 1 ohm. Og da vil det bli 1 volt i det området her, når det går 1 ampere. Ok, hva trenger vi for å justere denne MOSFETen? Da bruker vi en op-amp. Jeg har valgt å bruke en 741, fordi den er veldig billig. Jeg setter den der. En op-amp, den fungerer sånn at den har strømforsyning, som vi kan koble opp den strømforsyningen med en gang. Det er minus på 4-eren på den op-ampen her, og pluss på 7-eren. Sånn, så har den de to her trenger jeg ikke tenke på, 1,5. Det er spesialutganger for denne oppgaven. Pinne 6 er utgangen. Den skal styre MOSFETen, så vi kobler den bort dit. Her er det to igjen, og det er pluss og minus inngangen. En oppamp, den fungerer sånn at den ønsker egentlig å ha lik spenning på pluss og minus inngangen sin. Og vil gjøre ting på utgangen avhengig av hvordan spenningen er inn her. Hvis vi kobler nå minusinngangen inn der. Vi sa jo da at hvis vi hadde 1 ampere her, så fikk vi 1 volt. Det vil si at vi da vil få 1 volt inn på minusinngangen. På plussinngangen så kan du da sette en 1 volts power supply nå i første omgang. Så vi har 1 volt der. Og det som en op-amp nå gjør, eller en komparator, op-amp og komparator fungerer på samme måte nå.
Det er at hvis det er under 1 volt på minusinngangen nå. Vi har jo 1 volt på plussinngangen. Hvis det er mindre på minusinngangen, da vil spenningen gå opp her. Ja, da vil spenningen gå opp. Hvis det er høyere spenning på minusinngangen, da vil utgangen gå ned. Og det er jo perfekt for oss her, fordi hvis vi har for høy spenning her, altså hvis vi har over 1 volt, da går det jo over 1 ampere, og da ønsker vi å strupe ned litt på den MOSFET-en. Så er det for høy spenning her, så er det for høy spenning på minusinngangen, og utgangen vil gå nedover. Og i motsatt fall er det for lav spenning her, så vil utgangen gå oppover og kjøre på mer strøm ned gjennom lysdioden og den motstanden her. Der har vi strømmåleren vår. Da kan vi jo teste det. Trykker på play her. Og som vi ser så går det 1 ampere her. Vi setter på en spenningsmåler der nede på motstand også. Og der ser vi at vi får 1 volt. Samme, og da er oppampen fløyd. Den har finnet et slags balansepunkt. Akkurat på hvilken spenning som skal til ut her, for at den skal slippe gjennom akkurat 1 ampere. Og som vi snakket om tidligere, blir det for mye eller for lite, så vil utgangen gå opp eller ned, opp eller ned, for å tilpasse seg. Vi har nå oppnådd også at dette systemet er ikke følsomt for endringer i forsyningsspenningen. Vi kan bare klinke denne ut på 19 volt, for eksempel. Og det ser vi ender fremdeles på 1 ampere. Så dette er et mye mer stabilt og bra system. Litt mer komplisert da, med at du må inn med en omp-amp. En volten her, den får vi ikke laget sånn uten videre. Skal jeg vise dere hvordan dere kan lage en spenningsreferanse. Da bruker man en senerdiode. Jeg finner frem en her. Den skal være på 2,4 volt. En senerdiode, den er laget sånn at den har et fast spenningsfall over seg. På en måte likt som lysdioder, for at senerdiodene skal være litt mer nøyaktige. Så den her skal være på 2,4 volt når vi kjører 20 mA gjennom den. 20 mA, hvilken motstand må vi ha da? Vi kan ikke koble den rett til strøm sånn. Da vil det gå alt for mye strøm gjennom den, og den vil bli ødelagt. Så vi må begrense strømmen til 20 mA. 20 mA, vi har også, skal vi gå tilbake til en, vi skulle jobbe mellom 12 og 15 volt her. Så vi har 15 volt. Det er ikke nøye at det går akkurat 20 mA, men at det er i det området. Så hvis vi har 15 volt minus 2,5 volt som vi har her, så ender vi også på 12,5 volt. Og så skal vi ha 20 mA. Vi kjenner altså U og I. 12,5 og 0,02 mA, så må vi ha 625 ohm. Det er et litt sånn kjapt regneark som er greit å bruke hvis man kjenner U og R. Da kan man taste inn der, kjenner man U og I, da kan man taste inn det, så får man svaret direkte. Da er det 625 ohm, jeg sa. Da kan jeg sette inn den her oppe. Ja. 625 ohm. Så kan vi sette på en spenningsmåling og en strømmåling. Så kan vi se om dette stemmer som noenlunde. 20 mA, ja, 2,5 volt. Det stod 2,4 på den der, men det er ikke så nøye. Da har vi altså laget oss en spenningsreferanse på 2,5 volt. Nå var det ikke 2,5 vi ville ha, vi ville jo ha 1 volt. Og det kan vi fikse lett med å bruke et voltmeter. Nå har vi altså laget oss en spenningsreferanse her, som er uavhengig av den spenningen her oppe. For å vise deg det, så kan jeg bare øke den her til 19 igjen. Nå tok jeg bort disse her målerne mine. Sånn. Vi har fremdeles 2,5 volt.
Jeg økte spenningen ganske mye her, men du ser den holder seg ganske stabil her allikevel. På 2,5. Senker den til 10 volt. Så har vi også 2,4 da. Den var ikke veldig god denne dioden, synes jeg, men den holder seg ganske stabil. Selv om spenningen på systemet forandrer seg. Det finnes forskjellige varianter av disse energiodene. Noen er bedre, noen er dårligere enn andre. Det står ikke så mye mer på denne stimuleringsmodellen her. I hvert fall så er dette prinsippet. Man kunne satt inn en dyrere modell her som holder spenningen veldig stabil, for eksempel. Ok. Vi skal lage 1 volt av dette her. Da kan jeg bruke et voltmeter. Sånn. Da kobler jeg voltmeteret ned til jord. Så har vi 0 volt på den siden av voltmeteret. Så kobler jeg denne siden bort til der vi har 2,5 volt. Så kobler vi da utgangen fra voltet inn på operasjonsforsterkeren. Kan sette på en strømspenningsmåling der. Sånn. Så nå kan vi jo enkelt bare justere voltmeteret til 1 volt. Nå har vi laget en konstant spenningsreferanse. Ja, dere ser jo poenget med at vi måtte bruke den senderen her. Koblet voltmeteret der, simulert, så kunne man også justert voltet til 1 volt. Men altså da ville, når jeg justerer driftsspenningen, så ville altså den spenningen her også forandre seg i samme takt som driftsspenningen. Det er derfor vi bruker en sånn spenningsreferanse som dette her. Sånn. Ok. Da hadde vi 1 volt der. Og som det skal vi se, da skulle dette virke, da skulle han justere. Ja, nå virker ikke for at 10 volt er for lite. Vi har jo 4 lysdioder. 1, 2, 3, 4, så blir 12 volt. Da blir jo 10 volt for lite. Så vi må ha minimum 14 volt kanskje for at dette skal virke. Ja. Og det går 1 ampere i kretsen. De 14 voltene fordeler seg altså her på 3, 6, 9, 12. Og så er det 2 volt igjen som fordeler seg over 1 volt over denne, og 1 volt over denne. Og da er vi snart på, det er vel ikke så mye lavere spenning som kunne vært tre inn. Over 13 volt inn, så vil ikke dette virke lenger. Det blir for lite spenning. Ja, det er så vidt at det virker nå også. Nå ser du at strømmen har begynt å minke her, 0,8. Det er ikke noe spenning igjen over MOSFET-en nå, så den har liksom ikke noe å justere på lenger. Så ja, vi kan nå teste bare med 25 volt, bare for å se. Vi ser spenningen holder seg på 1 volt der, og det går 1 ampere i kretsen nå også. En annen ting vi har oppnådd nå, det er at man med potmeteret lett kan forandre på strømmen i kretsen hvis man ønsker det. Skriver jeg ned potet til 0,67, så blir det 0,67 ampere også. Halv ampere, halv volt gir en halv ampere. Sånn. Ja. Nå har vi valgt å bruke en 1 ohms motstand. Man kan også velge å bruke en halv ohms motstand. Da blir bare forholdet litt annerledes her. Greit. Hvordan skal man få skrudd av og på det her fra en mikrokontroller? Her har vi en del ting som skjer i kretsen her. Man kunne jo gjort forskjellige ting for oss å slå av dette her, men jeg velger også å gjøre det her på gaten her. Så finne på et eller annet her som gjør at MOSFET-en slår seg av hvis jeg gjør et eller annet fra en mikrokontroller. Måten jeg gjør det på, sette inn en motstand der. Sånn.
Den motstanden vil ikke påvirke kretsen i noen grad nå alene, fordi det går så lite strøm inn i gaten på en MOSFET, at om man har motstand der på 10K, 20K, 50K, spiller ingen rolle. Det vi har muligheten til nå, det å ta den spenningen her, og så dra den ned til null. For å gjøre det, så bruker jeg en billig transistor, som jeg kan sette den der. Skal jeg flytte den ledningen litt grann bort dit. Sånn. Kjører kollektor opp dit, og emitter ned til jord. Så som dere ser nå, så kan vi altså med å aktivere denne transistoren her, så drar vi spenningen på gaten ned til jord, og MOSFETen vil slå seg av. Jeg gidder ikke koble opp noen mikroprosessor her nå, så vi bare bruker en sånn logic state bryter. Jeg setter det her. Så må vi alltid huske på å ha motstand inn på basen på en transistor. Sånn. Der. Da kan vi prøve det. Nå er den transistoren ikke på, og ting virker som før. Skal vi på den, så slår den av lyset. Jeg har nå også dratt spenningen her ned til null. Vi kan sette på en spenningsmåling her, så vi kan følge med litt. Nå er spenningen her blitt 0,1 volt, og MOSFETen er avskrudd. Der gikk spenningen opp til 4,8, og han er i ledemodus. Så en mikrokontroller inn her, så kan vi lett skru av og på disse ledene. Og med den potmeter her kan vi lett øke og senke strømmen i lyset. Greit. Hvis vi nå har flere ledd vi ønsker å bruke, la oss si at vi ønsker å ha på 8 ledd. Så må vi lage en ny krets for de neste 4. Det er fordi at, som jeg kikket på tidligere, er at disse lysdiodene kommer med forskjellige forward voltage spenninger. De kan variere når under produksjon. Og da kan man ikke bare koble opp flere i parallell, selv om den MOSFETen her ville klart å kjøre strøm gjennom flere stykker. Så vi må altså doble opp med flere kretser her. Skal vi da gjøre litt plass for det her. Vi ønsker å drive 8 ledder, så da gjør jeg bare sånn. Kopierer opp en krets til her. Selve bryteren kan vi bruke opp igjen den forrige. Men den der kan vi bruke opp igjen. Resten må vi ha med også. Så den her bryterkretsen, den transistoren der, når den drar ting ned til jord, så kan den gjøre det her borte også, samtidig. Sånn. Og så er denne spenningsreferansen. Der kan vi også bruke samme spenningsreferanse som forrige krets. Så da kobler vi den inn der. Og da har vi altså 2 systemer. Skal vi bare få med forsyningsspenningen der. Sånn, kan vi teste den. Og det virker. Jeg kan skru av og på med den knappen der. Og jeg kan justere nå strømmen i begge lysdiodekretsene med samme potmeter. Så hvis man skal gjøre dette, så vil man kanskje ha brukt en annen opamp som har flere opamper inne i samme skip. Men man må altså ha en egen resistans for hver rekke, og en egen MOSFET for hver rekke. Så dette er den supre måten å gjøre det på. Ok. En forbedring her vil være å lage en enda mer nøyaktig spenningsreferanse her. Kanskje bare en senerdiode, men til alle praktiske formål for en lysdiodekjøring så er dette godt nok. Så vi har altså laget et system som er uavhengig av driftsspenning. Driftsspenningen kan være hva den vil,
så lenge oppampen om omosfetten tåler spenningen. Og så må spenningen selvfølgelig være høy nok til at du har nok spenning til å drive alle de lysdiodene som skal stå etter hverandre. Så zoomer inn litt her. I systemet her så har vi altså 1, 2, 3, 4, altså det 12 volt over leddene og 1 volt over den. Og hvis vi da skal ha 1 volt igjen å regulere på, så må vi ha minst 14 volt på det systemet her. Så hvis vi nå kan vi sjekke hva spenningen var, hva er strømmen nå? 0,62 ampere med en voltmeter der. Hvis jeg justerer denne til 14. Nå skal vi fremdeles sende på 0,62 ampere. Ja, 0,59, men da var tiden her man likte. Kanskje var på 15, kanskje 0,62 da. Nei, men det var veldig små forskjeller da. Sånn, det var den supre løsningen å gjøre dette her på. Det koster litt mer, men man får et veldig stabilt system. Ok, det var det.